historie fra Bibelen. Ildovnen. Det var en gang tre jødiske menn. Shadrak, Meshak og Abednego. Når de var svært unge, ble de bortført fra Israel til landet Babylon. Den gangen så het kongen i Babylon Nebukadnesar. Sånn ja. Lytt til. Lytt. Han fikk bygd en statue av gull som var 30 meter høy. Kongen ba alle komme til innvielsen av statuen. Der ble det erklært at folk fra alle nasjoner og språk skulle falle på kne og tilbe statuen til Nebukadnesar når de hørte lyden av instrumenter. De som ikke gjorde det, ville bli kastet i ildovnen. Så når instrumentene lød, knelte folk og tilba gullstatuen. Men Shadrak, Meshak og Abednego nektet å gjøre det, fordi de var jødiske, og de ville kun bøye knær for den ene sanne Gud. Noen av de fremste menn i Babylon gikk til kongen og sa at Shadrak, Meshak og Abednego nektet å bøye knær for statuen. Det gjorde kongen rasende, og han spurte Shadrak, Meshak og Abednego om det var sant at de ikke tilba statuen. Så han sa til dem at han ville gi dem en sjanse til å bøye kne. Og om de ikke gjorde det, ville de bli kastet i ildovnen. Shadrak, Meshak og Abednego svarte at de trengte ikke å forsvare seg selv mot kongen. De sa, om vi blir kastet i flammene, så vil Gud, som vi tjener, redde oss fra din hånd, deres majestet. Og om han ikke gjør det, så skal du vite, konge, at vi vil ikke dyrke din Gud, og ikke tilbe gullstatuen du har satt opp. Kongen ble så rasende på Shadrak, Meshak og Abednego, at han ba ildovnen bli varmet opp 7 ganger varmere enn den brukte. Han beordret at Shadrak, Meshak og Abednego skulle bli kastet inn i ildovnen. Varmen var så sterk at den tok livet av soldatene som kastet dem inn. Og Shadrak, Meshak og Abednego falt inn i flammene. Men plutselig hoppet kongen opp og sa til sine rådgiver, «Bandt vi ikke 3 menn og kastet dem i ildovnen?» Rådgiveren sa «Ja». Kongen sa «Jeg ser 4 menn gå omkring i flammene. Den fjerde ser ut som en gud.» Da ropte kongen til Shadrak, Meshak og Abednego, «Kom ut!» Så Shadrak, Meshak og Abednego gikk ut av flammene, og alle så at ilden ikke hadde skadet dem. De luktet ikke engang røyk. Da tilba Nebukadnesar den ene sanne Gud, Shadrak, Meshak og Abednegos Gud, som hadde reddet dem fra flammene. Han ga en ny befaling om at den som håner Shadrak, Meshak og Abednegos Gud skal bli straffet. Så ga han Shadrak, Meshak og Abednego høye stillinger i landet. Shadrak, Meshak og Abednego stolte på Gud og var villige til å gi livet i stedet for å tilbe andre enn deres ene sanne Gud.